Ja, så atter en sending her fra Kristelig Sjónvarpsstøyen i Iktus, og jeg får bjøre dere øtlene å være hjertelig velkommen. Det som jeg husker om at hos om og i dag fra åpenberingsene. Det ikke noe tungt studie av åpenberingsene, det husker ikke det før og fire, men kanskje en sinter løtt jøgnengongt av seg bøkene, som vi annars ofta han høyre om så torr for å skilja, og det skal vi genga eisne at det hun. Hun ikke nemma skilja i nekon føren. Alluga fer at oppmuntra til som lustar, og som hyggur i det, at lesa alluga kostene i åpenberingen. Les atter og atter, og be herran om at hjelpa der å skilja til som du leser. Det som jeg kunne huske meg nå, det var til at du heier en pappusleba tjader, og en blyant, eller en kulepenn, så jeg trykker at det kan være godt at du skriver, sender nyer av teimen tekstbråtene, eller skriftstøven som nevn. Og jeg kommer å si hva det kunne huske meg at du skriver en nyer. Så at, men vi bor etter der, så kan kanskje Iktus spela leie, jeg kjennes leie, og så har du skaffet der en pappusleba og en blyant. Jeg får be en bønn. Herre, jeg takker deg for at vi kunne være her og tale til år og slippe inn i husene, tja følge, landsmann og munnen, rundt om i landet. Og jeg ber deg så innerlig om at du vil sikne hende bådskap, og at du vil sikne noen ødler, bæge med sjølven, gjør meg kraft fra her, til som lusta, og be jeg som til en sikning iver hesa sjónvarpsstø Iktus, Herre, og det som her starvast. Høyre dere bønn for Jesu navns skuld. Amen. Vi kan bli opp av åpenberingsene kapittel 4. Åpenberingen kapittel 4, og jeg kommer ikke at lese så øyelig nekv. Men åpenberingen kapittel 4 og vers 1. Lova såleis og Jesu navn. Så gjerne fikk jeg suttja, dyr vera latnar opp i himmelen. Og hin røtten som framar undan hei hørt tala til mun, ein så ljå av lure, sier vi meg, kom opp her, og så skal jeg vise der til som her etter fer at henta. Og vi det samme blei vi rikte borster og i andanon, og fekka suttja hasate standa i himle, og ein sæt i hasaten. Han som sæt i hasaten, var lugger jaspis og sardestein i suttja, og elabøye var undan hasate, lugger smaragte at suttja. Og vi kunne sagt hans helt fram at lise, men vi stekka her. Åpenberingen som jeg sier, kortene, en avhåverd bok, og det er helt sikkert at om du leser henne, leser bråtordene, en kapittel om dagen eller hva det så vil du allikevel komme stekka vi noe tekstbråt som du føler om at du fer godt på sjur. Det første kapitlene, eller kapittel 2 og 3, kan du si at det til byrjanen av disse her bøkene. Det de kapitlene som inneholder de såkallede brøvene til samkommer
i Lutlo Asia. Hesa samkomnar ter eita Efesus og Smyrna, Pergamos og Thyatira, Sardis, Philadelphia og Laodikea. Det Johannes apostelen som skriver. Myndleikaner i Rom og jødaner for tanskoleisene var blivit trøttere av hessen her sannleikans Jesu vittne, at de hildet at kunne teppa munnen og onen og gjøre han utan averskan ved at senda han ut av ødna Patmos hver i eisne fengar såd. Men menyan av ødna Patmos og god måtte hava en iverordnet plan vividjande hesson, men han sitter her ute i ødne Patmos som en fengje tja romaron, så fær han seg her veldig jo åpenberingsna fra gode, hver han i andanon ser en dyr latnar opp i himle, og han var rykter opp som en ånder bortrykking, og her ser og høyrer han alt det som han skriver nyer annars i åpenberingen. Åpenberingen inspirera skriva nyer av Johannes, og jeg vil si det såleis at han har skriva det nyer nøyaktiga såleis som han hørte Herren tala og i seg bortedykte situasjonen ikke ser, og han har skriva det nyer nøyaktiga som han sa. Så det ikke annerledes vi åpenberingene og i mån til dømes vi Lukas evangeliet og apostlasøvene, og her vi ikke sagt at det ikke hele andans inspirasjon, men det noen fortreit. Det første som Johannes fær av vita, til hettar at nå skal han skriva noe brøv til disse her samkommunar og i Lutlo Asia. Lutlo Asia til her som Vestur Turkuie og i det. Så da vi høyre om Turkuie og i utvarpe og sjånvarpe, så kommer vi også om disse her samkommunar, som tyverre ikke eksisterer i det, men av apostlarna døven og Johannes døven og lengt at han til være et livande samkommeløyv, et livande evangelisk samkommeløyv av tog som det eide Turkuinen her i Lutlo Asia og i Asia og i hele tid. Hese brøvene som Johannes vil begynne om å skrive, de ikke leng, de ikke på samme måte som Rombrevet og Efesusbrevet, men de stort, de inneholder noen få ørender. Og de begynner ødel på hendamåten. Herren sier, jeg veit om verktøyne. Og da vi så leser brøvene, så sutja vi at Herren, han beskriver støvene i hese avvise samkommende. Han beskriver den andre tilstanden i hese avvise samkommende. Og til det som jeg kjenner disse brøvene, at Herren, han ber Johannes skriva om til aktuelle støvene i to respektive eller til avvise samkommende. Begge om til gåa og eisne om til rinka. Og det som Herren nevner i sin brøven at Herren han komplementerer deg for det gåa til gjøre, men så avværer han samstundes til samkommende, til tver samkommer som ikke får en avværing, og til Philadelphia, og så en ånder av henne 6, som ikke akkurat minner til annen hver Smyrna eller Sardis, men det kan du selv finne ut av. Det tver samkommer som ikke får en avværing, hva det ikke vil nevnt noe negativt, men bare det gåa, og annars få henne. Og avværingar eisene. Og avværingarna vera nevnt der i samband vi at jeg vil få fylkjer, hvis det ikke vender vi fra til skaiva som kommet inn og tikkere samkommet. Det kan være at det vidjen fra første karlægerne som tilfellet var vi Efesos samkommende. Det kan være at det var høyst vittlelære og siløse, materialisme og så videre og så videre. Og i øtlom brøvene lover Herren og Jøgne Johannes at de får løn
til å få en sigursløn under venda vi fra det skaiva som kommet inn i denne samkommer. Og her det at vi som samkommer, oansett om vi baptister, eller brøver, eller pinser, eller lutheranere, eller intermissioner, eller hva vi lykka mykje. Her det at vi hava nekka at lære. Og til dette at nekka gale, ta vi leser seg her skjeibrøven, som for jeg ber til om å gjøre. For jeg ber til om å gjøre det. Les hese skjeibrøvene. Ikke ødelig senn. Les eit brev om dagen. Hoks om det. Og det som heter eier å lære oss til heter at det som kan være gale i munere samkom. Det som kan være, og her det særlig at det eldste og det leierne i samkomne som eier å teka støv. Tar eier spyrja seg sjølvan, hva kan være gale i okkara samkomne? Det noe som vi eier at vende oss fra? Har vi latt det opp for sydløse, har vi latt det opp for vrenglære, har vi latt det opp for hæson og hæson. Og så vi å vende vi fra det. Det det som hese her skjei, som båskapen og skjei brøven lære okk. Så les hese her skjei brøven. Det altså i åpenberingen, og hvis du hever en penn og papir her, så kan du skriva nyer til skjei brøvene. Det skjei brøvene, og det åpenberingen, kapittel 2 og kapittel 3. Akkurat hver det det sørst du og finner du det beina veien ved at hitje i kapitlene. Og les etter vi omtanka og vi bøn. Ta så Johannes hever skriva til han nyer. Så det at det henter, som vi låser Janne og i kapittel 4. Og nå kan du skriva til nyer. Skriva åpenberingen kapittel 4. Og du kan skriva ut fra her, Johannes og i andanon rykter opp til himmel, skal vi si. Rykter opp. Det som henter her at Johannes ser einar åpnar dyr i himmelen, og han hører en rød som sier, kom opp her. Og i samme løten ver han i andan rykter opp, og han ser inn i et hasat. Han rykter opp, og han ser, og han sa hasatet, og ein som sitter i hasaten. Og hva det? Det Herren Jesus sjálfur som sitter. Så han rykter inn i nærvær Herren, han rykter inn i himmelen, her som Jesus og her som vi skulle være, som frelst Nå, det som så kommer 18 år, Jesus sier vi han, kom opp her, så han rykter opp i andan, og så sier han, og nå skal du vise til det som her etterfer at hende. Hva dette her for nekka, at han vil rykter opp? Og hva det som her etterfer at hende? Jo, nå kan du skriva det opp. Det som Johannes nå fer å sudja og høyra, det det som vi kallar for, og som i skriftene vi kallar for, trongdartugen. Det det som Johannes ser for å sudja og for å høyra Herren tala om nå, fra kapittel 6. Og du kan skriva nyer, åpenberingen kapittel 6, og til vi åpenberingen kapittel 6, vers 1, og til vi kapittel 18 og vers 24. Her har vi trongtar tøyene. Og til løgna vi åpenberingen til at hon handlar for det meste om trongtar tøyene her av hjørnet. Det med pastoren, til høvus kjøtet kunne vi sige, høvus byggnaveren og åpenberingen, men det ikke den hunaligste pastoren av åpenberingen, så bestemt ikke. Du kan eisen skriva til at 6 år, hon skal være i 6 år. Trongtartøyen ikke kommet inn.
og vi vet ikke når hun kommer akkurat. Men hun værer i 6 år, 6 ferier, 335 dager, bokstavlig. Og hun bytt opp i 2 parster. Den fyrre parsteren 3,5 år, og den 17. 3,5 år. Den 17. parsteren vil eisen røpt for den store trångten. Da vil trångtartøyen nek mer intens enn den fyrre parsteren. Men, den fyrre parsteren, han fra kapitel 6, vers 1, og til kapitel 12 og vers 18, det kan du skrive opp. Det 4,5 året fra kapitel 6, vers 1, og til vi kapitel 12 og vers 18. Og den 17. parsteren fra kapitel det 17,5 året fra kapitel 13, vers 1, og til vi kapitel 18 og vers 4 og 20. Hatt så trångt av tøyen. Nå, Johannes vil be om å komme opp. Så han åpner dyr, kapitel 4, og han vil be om kom opp her. Og han vil andan rykter opp, han vil rykter inn i himmelen, og han ser Herren sitte her og ha sette, og han hører, nå skal jeg vise at her, som her etter fer at hente. Her etter, hva sier det til? Hettar her, at han fyrst verur, sena åpner dyr i himmelen, og høyren og rød kom opp her, og verur rykter opp. Hattar ein mynd av sjálvare bortur rykkingene. Og så skal det vise det til som her etter for å hente. Bortur rykkingen verur fyrst, og her etter for trångdar tøyen at gerast ein veru leik. Bortur rykkingen, hva det? Hva det for en eka? Bortur rykkingen den største sannleiken i løyvenen til samkommende. Det den største vånen som samkomman eier, og hever haft, og i så senaste 2000 årene, så gjerne kvytesunno, eller så gjerne Jesus reiser opp og far heim til himmels. Borturrykkingen hettar, da Jesus kommer nyr i skudgjene, og han råpar, kom opp her, og råpe for nyr i grøvenar, her som det tryggvande godsbøttene litja, og nyr i havet, her som mange eisen i og vid ångar det var seg atter, så finner vata grøv, og til mange tryggvande som tar i løyve her av hjørene, og han ser hver, her i Førjun, inni i Frumskavene, og i Sur-Amerika, og så vi er. Ta for å høyre, kom opp her, og i ein og nu, og gjennom ekna brakte, vera tei som ligger i grøven, tei som ligger i haven, tei tryggvande vel av merskja, bæra tei, og tei tryggvande som i løyve, vera rikt opp, og i einon ekna brakte, og i einon nu, rikt opp, og færa opp i jøknon himmelrume, akkurat som Jesus, da han far opp fra læresveinen, det var rikt opp, og i einon nu, være tæra likam, brøtt til eit durdar likam, eit himmelst likam, eit likam som ført fyre, av færa jøknon himlanar, og jøknon rymdina, og jøknon alle himlanar, og jøknon atmosfærina. Vi får ein himmelskan rymdarbuna, vi så kan sia. Og i ein og nu, så vil samkomman heima til Jesus, heima til honom, og vi alt skulle møtast ankerstein i luftene, og vi honom fylgjast inn til fyrir hasat. Og ta det. Tid, ta heila i anden, som bor i samkommen i det, som bor i det med tryggvande i det. Hæsa løtene vil heila i anden og samkommen tidsen opp av hjørene. Og ta byrjar en rævelig trångtartøy her av hjørene. Som i Guds kalendere, i Guds goddommelige kalendere, som en part av hans avsluttande faso her av hjørnen. Da byrjar
trångdar tøyen. Hvis vi vet, det som vi nu vil hava det å skrive opp, Anna Thessalonikerbrev, kapittel 2, og vers 1 og til 12. Og tog hans eisen skrive opp 4 Thessalonikerbrev, kapittel 1 og vers 20. Og tog han eisen skrive opp, jeg halte at det det var en lyka hitja, jeg halte det 4 Thessalonikerbrev, kapittel 5, ja, og 4 Thessalonikerbrev, kapittel 5, og vers 9. Ja, skriv hans her tekstbrotene opp. Det som vi sutja her i Øron Thessalonikerbrev, kapittel 2, og vers 1 og til 12. Jeg halte ikke jeg skal lese det opp til at det er for jeg tøy til det, men jeg får be til om sjølver å lese dette her vi tog Jehoanon som sier. Her i Øren Thessalonikerbrevet, kapittel 2, her sier Paulus, han sier, la meg lukka lese akkurat opp av oss, han sier i vers 1, «Nå, vi vil gjøre kom og herre akkurat Jesu Krist, og at vi skulle være sauna til hans herre, be vi til om brøver, og så videre, og så videre. Nå, det som Paulus sier her, at vi vil gjøre det her, at Jesus skal komme att. Vi vil gjøre det tog, at det skal være borturikt. Så det såleis at fyrst må synda mæveren og fortapingarsåneren komme. Og vers 2, ikkje være sjauter eller det kan gjøre i ørvede eller reia kvart vi nøkron anta, nekkere tal eller nøkron breve som skal være fra okkon eins, og det var herrans stå for doron, og det var herrans her trångtar tøyen. At ongan dara tikkun av nekran hatt, fyrst må jo frafadle koma og synda mævren støya fram for tapingar sonren. Hetta antikrist som fyrst må støya fram og som byrjanen til trångtar tøyina. Og så sier han vers 5, minnast det ikkje at det sier tikkun hettar, hva har han sagt? Det som han har sagt vid Thessalonikum, det tryggvande her, hettar, at fyrst må tid være tidsen borster. Fyrst må han som stendur i veien, som forar fire av syndamævren, fortapingarsåneren, kan støya fram. Fyrst må han som forar fire, som stendur i veien fire, at trångtar tøyen kan gjerast en verileitje. Fyrst må han færa av venon. Det stender her, minnast det ikkje at det sier tikkun, vers 5, hettar, mener vi tjadikun, og nu, tid vita, kvært og helter honon atter. Så han skal ikkje støya fram fyrir han tøysøyne, tøy løgne må lovløysesens virkar langko, best må han, som nu helter atter, færa av venon, og ta skal hin lovleise støya fram, han som Herren Jesus skal drepa vi anda munnsyns. Fyrst var han som helder atter vera tidsen av venon, og sujane skal han støya fram hin lovleise. Og til antikrist, som høvespersoneren, eller antikrist, som ein av høvespersonerne og i trångdartøyene. Det stender tøylig her til Thessalonikerbrevet, at fyrst må han tekas bort. Til hver det? Til samkomman og heila i anden som fyrst må tekas bort. Og det stender eisene i Thessalonikerbrevet, bæje, det stender at tid ikkje atleie til vreie, og at tid frelst fra vreiene og i kjemer. Det er bare skriftstøyene som bedre kan skriva nyer og i
Jan. Trongdartøyen nemlig ein dómstøy. Det ein tøy hver god for å senda sine dómar iver henda heim, iver manna attena, iver der store i hesen heime, at det fyrir det som der var gjørst og i måte Guds bøtnen oppi jøgnen tøyner, at det fyrir det som der var gjørst og i måte hans utvalda fölkje, jødenen og så videre. Trongdartøyen for at oppliva nekrar vannlukker og nekrar domstøyer her av gjørende som heimeren omkant i avur hever oppliva. Og hette er domar som god sjálfur for at utløysa. Det ikke tilfeldige naturkatastrofer, men god kan eisne bruka og færa bruka naturkatastrofer og i trongdartøyene. Vi leser om 2 jærskjoltar som bager så store at man er omgående se en slik jærskjolta av jærarklotene av. Hese bare jærskjoltane for å ta plass for å hente i trongdartøyene og tar bevisst dómar Guds, dómar som god utløser inn iver hendan heim. Og den 17. pastoren av trongdartøyene ta var hans dómar intensiverar, ta var verre til tøy den eider den store trongten. Ein grunden til at tryggve at samkomman ikkje fer og jøgnen trongdartøyene bæg til som vi lesa og i Øren Thessalonikabrev kapittel 2, vers 1-12, men eisen hettar at Jesus deie, endurløysingar deie av Golgata. Her løst i okkom fra vreie Guds og undan syndens dome, at det ikkje tråd vi endurløysingar vers Kristus av Golgata, at samkomman skal færa og i jøgnun hesar domar Guds. Som siterer i Johanne og i Øren og i 4. Thessalonikabrevet at 1:12 og 5:9 at god hever ikkje atla okkon til vreie og vi frelst fra vreiene og kjemer. Gada for vreie hever meint vi til den vreie Guds, den vreie god skal utløysa iver hendan heim. Og tid, det var øyelig å være her av hesare gjør, ta i heila i anden og samkomman tidjen bostur. Tøy, samkomman oansett hva det to sier og ikke sier, oansett hva det to som ikke tror av Herren, oansett hva det to som ateist sier, så samkomman salt og ljós her av hjørne, vi og oi heila i andan. Oansett hvordan veik vi så vi til. Og vi hava en avvirskan som avvirskar at heimeren gonger oi, at heimeren fer ut i fullkomlet forderv. Heimeren ferdig i forderv, det slett ikke det. Og det tog at menneskene har finnet sin egna vilja, og det har finnet løyve fra gode, at bruka sin vilja og imot i hånden. Men trongdartøyen, det tøyen til god sier stopp, hertil og ikke langer. Nå skal jeg vise deg hver skapet stender. Og det har vært rævligt å være her av hjørne, det god fra utløysa sine domar, og samkomman Guds folk, samkomman Guds og heila i anden, tidjen heim, og det som forar, tidjen borster, og synda mævren, og tapengarsonen, antikrist, stod fysisk fram, som en Guds bespottare, og djevelen for større vald enn han nekrande hever haft hese tjei åren. Trongdartøyen. God fra utløysa sine domar ut fra 3 plattformen. Og hver plattformen verre enn annar, strengare enn annar. Og tekast å skrive opp eisene. Den første plattformeren, han eiter, kunne vi kalla innsiklene. Og det kapittel 6, vers 1, og til vi kapittel 8 og vers 5, til innsiklene. Den 17. plattformeren til 6 innsikler. Og vi har 6 tal i alle veiene jøgnen her, utan med 3 plattformene. Så har vi luranar, 6 lurar, og til kapittel 8, vers 6,
til vi kapittel 11 og vers 19. Det kan vel være kapittel 12, eisene 80 av være kapittel 12 og kapittel 13 og kapittel 14, 80 av være vi her, men det er syndre av en innskåte. Men kapittel 8, vers 6, og til vi kapittel 11, vers 19, det er ter skjei luraner. Og så har vi ter skjei vreie skalanar, den tredje plattformeren, og hesen plattformeren vil setter opp og ut i 17 heltene av trongdartøyene. Og til kapittel 15, vers 1, og til vi kapittel 16, vers 21. Altså 6 innsikler, 6 lurar, og, skjei innsikler, og skjei lurar, og skjei vreieskaler, eller som det eisne eiter skjei plaver. Og det som er interessant å legge merke til, det er at hese plattformene grupa inn i kvann annan. Altså, det kjenta innsiklet, her er jo alle det skjei luraner ui. Og det skjei vreieskalene er jo ut i kjenta luranen, så leis grupa det inn i kvann annan. Og jeg vil anbefale der å lese hese her plattformene. Les det innelige, les det nøyaktige, les det ved ettertanka, og hvis du vet en gåa bok som kan hjelpe der, så får det fæter i henne. Hetta her er de plattformene som god for at senda sine domar utfra, og i form av innsiklun, så hver som det vil oppnøye, og det som er avhåverst som tog han gjøre, det er at sjølver å lese og sutja kvært og henter ta i hese innsiklene vera oppnøye. Hva de henter. Det er domar gods som henter, som kommer fram, som er utløster i vende heim. Og luraner, den neste plattformen, så hver som luraner ljoa, så kommer en domar gods fram. Og så er det vreieskalaner, som er verre enn hine bager plattformene framan undan. Og så hver som vreieskalaner, så hver som det blir stort ur vreieskalaner, nere i hjørna, så kommer en plava, en domsplava, iver hesa gjør. Det kan være at du sier at det er ohundalig tala. Ja, det er det. Men vi trykker Bibelen, og Bibelen hever stegi, Gamla testamentet og Nutja testamentet, hever stegi sina rønt og i årtusender. Hever stegi sina rønt og i motstøv og forfylking, og hever givet Guds falske trøst, og ikke bare Guds falske med øren og eisene. Hever givet velæging og så videre. Bibelen er Guds år, og det trykker vi. Og det skal ikke folkene trykke nøkken øren. Og vei okkon, vei mer, hvis jeg ikke kunngjør det som jeg veit. Og til å karlægge til tøyen er kunngjør det hettar. Du tog hans blå frelster fra øtlen hesen, ved å trykke av Jesus Kristus, så er det frelster undan døme Guds, og skal oppleve dette som Johannes opplevde, å være rykter opp. Da Jesus sier, kom, etla, ta du dorst, så skal andetøyne saltøyne flyte heim og i himmelen og bøye etter til sjæle oppreisen. Jo, hettar er i kalendera Guds, og vi skulle ikke trykva til at vi slipper liv og lata som vi vilja. Ateister, Guds av noktarar, skulle ikke trykva til at de slipper liv og lata akkurat som de vilja, og så nir i skolabøten og nir i ungdom, at det er ikke god til, og vi kommer fra apen og så videre, så videre. Det skulle det ikke trykva. Ein dag så sier God, her til og ikke langer, men det er bare av Guds nøye, at God ikke langer hever langa til, men God hever givet okkur mennesken som fria vilja. Og han er tålen, og han gjør okkur løyve til, han er ramma til, at utføre okkara fria vilja, sjølt man er beint motor hansara vilja, men ein dag, her til og ikke langer, og ta være rævelig av være under døme Guds. Tøy var det at God sendte sånnsøyn. Han sendte sånnsøyn inn under hansara rævelige døm, som menneskene hever oppebåret orsaka av synare synd. Tjei
rævelig trångtar år fire henda heim. Men så kommer vi til enda av med årene. Og her kan du skriva åpenberingen kapitel 19 og vers 11 til 16. Vers 11 til 16. Og jeg halte at det skal jeg lese. Det skal jeg lese. Åpenberingen 19 tid. Her, nu trångt at tøyen kommer å enda. Og nu står Jesus fram. Og han gjør enda av trångt at tøyene. Og kan lese av det her. Jeg sa himmelen åpna, vers 11 i kapittel 19. Jeg sa himmelen åpna, og fikk herre sånn kvitan hest. Han som åen og sier at eide trofast og sannåraver, han dømer og strøyre rattvise, hette Jesus, sånne gods. Eier hans var som eldslåar, og høtte hans var nekvar kroner. Han navn skriva som ungen kjenner utan han sjálfur. Han var i kappa som dryen var oppe blåe, og han kattlaver årgods. Gæde for blå, hette blå vittnes, til tryggvande mennesker som var drypen, som var vunnen, og jøkken trångdartøyene, og som var drypen, og ja, her eitt av træet som jeg har glemt som jeg må nevne. Han var i kappa, og så vers 14, herur himmelsens fyllte honom av kvitun hesten, og i føyne løgnklæge, kvitun og regnon, og ut munni hans Jack kvassvør, for at han vil tøy skulle slå av falkasløyene. Han skal støyra teimen vid jadnstav, og så stendur vers 16, av kappanon og av lendonsøynon hever han navn skriva, konga og herre. Han som tid og idé, og oppe jøgnen tøynar, hava vannvirst og sagt han ikke kongur, han skal eina vist og gjøre fram som konga og herrena. Det ein ting som jeg har glemt å nevnt i som samband, og det er at det gjør noen trångtar tøyene. Ta for størsta vekking, evangeliska vekking, som nekran tøy fer fram i hesen heime, for å fære fram i trångtar tøyene. Og det er det eneste ljóspunktet som i trångtar tøyene. En veldig andalig evangelisk vekking. Hva for vekking? Jo, jødaner. Guds jødiska folk, som da viser seg at nasjonen nasjon etter nasjon, og sammen til tjoa, este og så videre, heter meir og meir. Det flere og flere tjoer som vender seg mot Israel. Men jødaner fer ein det at venda vi, tar færa jotta Jesus ur Nazaret, han som var her for 2000 år søgjane. Tar færa jotta han som Messias. Tar færa sia til han som Isaias sier i Isaias 3:3, ja, men han var han som var her, og han blei sardu for brot okkara. Han blei krossfestet for okkon. Han reis opp for okkon. Ta vår synder okkara, og han bær. Ta færa jødaner a sutja det her, og tid, ta jo jøden skjær, hver og vær og Messias, ta skjer nekka, ta skjer luiv ur deia, og det færa ut at evangelisera, som ongandi avur, bei Billy Graham og Louis Palau og vera som luttlar spurvar atre motor, jødene som ta færa ut at evangelisera, og ter vekingar som ta vera, og jøden fer at venda seg til Herren, og så kommer Herren, det som vi låser her, og trångdartøyen kommer til enda, og det som tar henter til at lieprofeteren og døyre vil kasta i eldsjekven. Døyre og lieprofeteren var anbøyene som Satan og Antikrist brukte til å vilfære folket og gjøre trångdartøyene. Det var kortur i eldsjekven, og Satan sjálfur veri bunden, og innsiklet vi sett i hverandre i 1000 år. Og ta byrjar, merkelig nok, til som vi ikke leser negv om i åpenberingsene, men ta byrjar til som vi kallar for 1000 år rydde. Og tid, ta skal Israel oppliva a få til landa grenser,
som God og brunalige lova i Abraham, og som God tala i jøgnen profetene, middel anna Esekiel. Ta skal Israel få til sine fotlo landa grenser. Og ta støyer kongren av at Davids, soner Davids, av tronene, og til Jesus Kristus, soner Guds, han skal råa, og han være friar kongren, og friar diktatoren, om så kan sia, og i 1000 år her av hjørene. Ta skal han vise hver og den verilige friar høvdingen er, og hver den verilige frieren er. Heimeren hever langst etter politiskon og futjarligen og hernavligen frie og i mange år, og det etnast ikkje. Kvoi? Tog man hever vreka friar kongen, men ein dag så kommer han fram og det er ved makt. Ta kommer han ikkje som den luttla babye og i Bethlehem, men han kommer vi kappa hver avstendur, konga, og vi belte hver avstendur, herre, og sedra stån 1000 åra rujt. Det var en underfull tøy her av hjørnet ta, en friafull tøy, og ta kommer jødaner at heva, det fysiske jødan, den verilige jødiske tjoen, kommer heva den særlige særstøv her av hjørnet ta. Og så var det Satan løster. Og mun santen, om han ikke atterfer, at han måtte ha lasta. Han får attra røyna, eina for en, om det etnast, at få gjort enda av ötlan hesen her, vi Jesus og Kristus og Guds bøn og alt det her. Og han får samla, og det får etnast hånda for å samla nasjoner. Hetta lesa vi eisene om i åpenberingsene. Vi leser om det her og i kapittel 20. Takk oss å skrive opp kapittel 20, åpenberingsene, og vers 6-12. Djevelen verer lastur. Han fer han fra samla nasjoner og i en rævelig bardia og i måte Kristus og i måte Guds folk, i måte Israel og så videre. Men det som tar henter og som vi leser i vers 11. Det som tar henter og i vers 20 i kapittel 20 er det at nu vil djevelen tidsen og han vil kastet over i skjekven og i eldskjekven vi elde og svavle her som bæge døyre og lie profeten er. Og her vil djevelen fyrir allar av og de som høyra honom til. Og hva hender ta? Ta heva vid ta stora kvitt og hasete og i vers 11. Jeg sa noe størst kvitt hasete og han som øyde seg for i asjen hansara flytte gjør og himmel og stevar ikkje funnet heimen. Etter stora kvitt og hasete være rast. Hver er det de som møter opp her? Ein og hver som ikkje tog mot Jesus Kristus som sin frelsere. Alle de som de er i syndens høyne, som ikkje var gjort av Jesus som frelsere. De skal ryse opp, og de skal stor og små ryse opp og være stittleie framfyrir det store kvitt og hasete, hver domaren sitter, og fadesan, vannlukkan fyrir teg her et han, at teg var ikke blå, umitten teg og god. God vil sutja blåe, og man skal frelse okkon, her var ikke blå, tog det vrek av Kristus, men bare en avgjør domer, og ikke annet. Og det som vi leser her er, at for i Asjon Gods flytte gjør og himmel. Det passar ikke at gjøren ikke skal forgenga. Det stender i skriftene, og det stender i Pedersbraun, at i frumevne skulle løses, og i høren dona, og henda gjør skal brenne opp, og til hesa løtene, vid det store kvitt og hasate, og i det skal henda. Henda gjør som vi hava, og hetta universet som vi hava her, til underlagt syndene som kom inn vid Adam og Eva. Og tog skal alt dette her forgenka og brenne opp, frumevnene skulle løses opp, og alt skal brenne opp. Og hva sutja vi? Hva leser vi her?
Jeg sa nå, flytte gjør og himmel, og det var ikke funnet teimen. Og jeg sa henne deg og bøker, og så videre. Og det stender her, i kapittel 21 og vers 1. Og nå sa jeg, nødjan himmel, og nødja gjør, tog en fyrre himmelen, og en fyrre gjøren, til det som vi har nå, våre færen bort. Og jeg sa henne, heilige sted, het nødja Jerusalem, komma ned av himmelen fra gode, tilgjørdan som bror, og jeg prøvd for brukam og symen, og jeg hørte rødt fra hasaten og sier, hikk bostad av Guds ikke menneskene, han skal bygge tjadamon, det skulle være folk hansara, og Gud selv skal være tjadamon, og være god tarra. Han skal torska hvert tar av egen tarra, deien skal ikke være langer, og hvert sorg, skrutjadla pøyna, skal være langer. Tøy, het fyrra, det som vi sutja nå, som underlagt syndena, færre. Hatt det. Nå er vi kommet til endan av åpenberingen, til endan av Bibelen. Hettar Guds endalige endamål. Hetta Guds klimakser. Ta han skal gjøre enda hesare gjør, og han skal introdusera ta nudja himmelen og ta nudja gjørena til syndebøtten. Og djevelen og dyre og lieprofeteren borster for tøyer og allar over. Det som hendte i Ostagærnen den, at djevelen kom inn og frastegje, kan ikke hente ut av de nudja gjørene og de nudja himmelen. To Jesus deier, og han risen opp, og blåe runde, og Satan vunnen av. Og i Kolossebrevet stender at Satan ble avvåpnaver. Her det at han sieren som Jesus vann over Satan av Golgata og oppreissynet. Hesa løte det at han sieren verer endalige effektueraver, endalige innfryaver, effektueraver, og Satan verer kordeborster og eldkjekven og alt hansara for tøyer og allar aver. Og en evig sjæla, og tid bojar okkun i himmelen. For alt det som ringt de som bliven senil her av jøren, de som bliven læmen, de som, og så videre, alt hattar være bostur, og vid vera velfyre, frusk, og vera som englar gods, og i himmelen. Saman vi gode, og vi englar hansara, og vi Jesus, som døye fyrir okkun, og vi saman vi nekvun av okkara vinun, og kjenningun, og familie, som eisne tro av Jesus. God skapa jeg, og opphav skapte god himmel og gjør, og tid god vil endalige liver hvis vi skapar versk. Ta han introduserar den nudja himmelen og den nudja gjørene, og godsbøten skulle flyte inn her og bygva. Være to en parter av hesen, eller sitte to og grøyner, ta trykk vi negvgjera, at du vannvirer og grøyner innan tanna, og sier, hadde det reina tvattl. Det var opp til tøyen. Hetta som Bibelen sier, og vi tryggva tøy, og det være såleis. Men etter helt sikkert, at han som ikke tror at en livande god attanfedet skapaverket, han heller ikke oppe båret å komme inn i himmelen, men beinta motsatte. Takk tog jeg vend vi, for jeg har hoksan og i kvöld, og leida der bjergjeng og Jesu Kristi blåe. Må Herren hjelpa der til det. Skal vi be, Herre, jeg prøys og takkje der fyrir til en store nøye, Herre. Jeg takkje der fyrir at vi kunne tala til et år, og be deg om at du vil heila i andre tøynen, Herre. Tala til okkon, Herre Jesus. Tala til teg, han og hana, teg som lusta, Herre. Og jeg ber deg om at mange må vende vi, og ber deg om at tryggvande mennesker i følgen, Herre, må være inspirerade av tog som vil lære og høyre og sutja og i åpenberingen, Herre. Det ber jeg til så innerlig om, Herre Jesus. Høyre okkara bøn. Amen.